Sørste 2 kvalden har vi sitter og savner meg mynter, og så kjøpte jeg rammer i det, og nesten her som her hadde kostet 180, det var 40% avslåtter, så jeg fikk kjøpte meg 16 rammer for 1100 kroner, og så prente jeg seg myntene ut og bøkhandelen. Der atrui, vi en skriftsteg, som du sutja. Og jeg valgte disse myntene omhittelige siste 2 dager. At det er Peter som prætikar av første kvitsunna. Og så stendte lyfti Hellig Andans kraft der. Men de skulle få kraft etter at Hellige Anden kom av til dem. Her er de oppe i hirmæren som kommer opp ur vattnet, at han har flippet seg døptan. Om du tror vi ødelen til hjertet, så kanst du. Til at løn syndaren er deg, men gava Guds er evet lov i jøkken Jesus Krist var han herre. Det han har gjort, han har vært synd for jokken som kjente onka synd. For jeg vet skulle være gjørt til rattvus og Guds og i hånden. Nehmer ikke vimmet til at jeg ikke enn stigen opp til feiersmunds. At det er orstakarsmæveren som egentlig var Jesus og Maria og England vid grøvene. Så er Guds lampe som teker borster sin tømsins. Så gonger Jesus ved sina lampen, man ser bøynene og sandalene til honom her. Og jeg helter er det frelse og nøkken øron, til det er ikke annet navn under himne, givet mittelmanna, som vid må være frelster vi. Du måst være frelster. Du måst være frelster. Han har gjort han har vært synd for okken som kjente onka synd. Så jeg vet skulle være gjort det til rattvus og Guds i hånd. Du først det samme verset, ja. Ja. Til enda Kristus omleip okkara er slaughteroffer av fyrir okken. 4 Korint 5:6. Så er det lamp her du sørst. Det er ikke myst for skriftet skal liksom standa fram. Ja? Her er en annen av det samme her. Som visste der Jan her i det. Og så er dette her. Hvers vegna god øysten hever gjørst, nå hever opphevja han, og giv i hånden et navn som er iver hver navnet. Så jeg har gjørst det her til at egentlig til at djeva, men så hokser jeg bare til at hver av mynden er egentlig verdt 100 kroner. Hvis man vil ha en mynd, så koster den 100 kroner. Det er bare for at ramman og prentingen koster for meg, ja? Det koster mer. Jeg har unga vinning av tog. Så det bare se til, og så kommer du etter henne. Du avhåndter henne. Eller du vil ta av fløyre. Og om ikke, ja, så er jeg der. Og mer da vel at jeg er der, og så gjør vi øyne borster, så vi snart. Føringardagsgav og innflytingargav, og annars har det hengant ikke om meg selv. Og forsvinne hesar, eller være der gjevnar borster, eller kjøpt der for 100 kroner, så at det her. Så gjør jeg meg fløyre, til ikke øvelsen så. Jeg tror det er stolt til dette. Og man damer så øyelig vel enda fonten. Hva skal fonten møter? KJV 611. Hatt er fonten som er i første King James-bibelen. Første prentingen. Hatt er simpelthen fonten her. Sart du? Og i King James-bibelen, King James. Hatt er han fonten her.
Han det mest passande fonteren å seta. Følger jeg og hvordan til seg myndene her. Det ser så veldig klassisk ut. Ordentlig. Og alle sånne her som vers her har vi gjort en tone av svartum som feitar ut. Det vil si at det svart le under teksten. For at teksten skal suttjast. Ikke for nek, men bare en 40%. Og her ingen mynd av Jesus. Sjalt om hatt Jesus her, men hatt Louis-sesjonen, hatt han. Det akkurat som, til da ser jeg mynden her, jeg har vi her, hatt så av skiltet, her Jesus 12 år, da. Og i tempelen. Men hvis man får hava Jesus mynder, og i godram og alt det her, hva skal ta løyer til lukka som en latjestøyner til at hava ikoner og altarmynder og bia framfor en altare og hitja på myndene og bia til myndene og det heter god. God sier i åresunnet, vi skulle ikke gjøre mynder av goddømnen. Ja, så skulle vi ikke gjøre mynder av goddømnen. Men å vise fødsene av Jesus her som er forgengende til alt leie. Men jeg vil ikke ha anlidsmynder av omkring feminin mann vi lenge har. Det var slett ikke om det lyst Jesus i røver. Men mindre av en bibel og en tornakrone og Tvåmund Seimund og en tornakrone og sort. Det funnet sort. Så måtte her alt det her. Peter vinner eldflamme på høtten og henne lærer sånne der. Og sånn her, han ser meg her, ja. Det mun smaker, det heter ordentlig mun smaker, altså, man tar til øye vel. Yes. Og bare en tømme krosser, ja. Og på andre måten. Hese her burde onkur baptister kjøpt og haft hengande. Vætje tøy, til at du vet at hver dagen til at tøyman, som mennesker som kommer ui, så det tøy jamfrur her, og til slakna til omkring at amon. Og her ser vi om, kunne vi ikke kjeipa for dikken, så slukkos derfor er grata, det er pur nei. Og hon sier, fær heldur til tarra som selja, det er vi ikke nok til okken og tikkun, og så fører det her inn i bidluppe, og derfor er jo, det slipper ikke innstaklande, det er slakna til amon. Men der hadde olje i lampene, og oljen er i ande, men han slukner jo, der slipper så ikke inn. Tøy sier Jesus, vet ikke tøy, kvøy? Til andre slukner det, så slipper det ikke inn. Så hatt en anmenning som burde hinge inn i kvarjen babsa har vi i fargen. Overalt hos. Det sier akkurat som Jeg har jo omgang respekt for det, og jeg respekterer ikke fastlærer. Bare ikke mye fyrir sløykun, altså. Støttet du kunne av. Det er noen fastlærer der. Jeg vil eie mine hevja til fjallana. Kvean kjemur min hjelp. Hjelp min fra herran og kjemur. Som gjør det himmelen gjør, og babsan er så lykje som der og løyarer, og hver en stående, og ditt og datten. Titt om det. Så det er det. Men jeg får ikke sende seg myndene her ut. Jeg får ikke stand her og pakka og doppa etter her og sende til posten. Skal det ha en, så kommer du her etter henne, og du flytter meg en 100 kroner seil. Det er det. Vel.